Vannet det holder ca. 4 grader. Det er kaldt i lufta i tillegg. 10 minutter så går deltakerne ned. Får de inn et ekstra balanseelement. Da kan dere innta plassene og finne balansen. Det er Tor Arne sammen med Henrik og Astrid som er mest avhengig av å stå lenge her. Det er de tre som er de tre nederste i sammendraget. Konkurransen er i gang fra nå. Står man med en viss angst der da, aner jo ikke når første dusj kommer. Det har gått et halvt minutt. Der kommer den første dusjen. Og Trude får sjokk. Hun klarer ikke å holde balansen, bare går ned. Bare når det kalde vannet kom, så mistet jeg fokus i kroppen altså. Ja, ble distrahert av det. Og dette er jo en øvelse hvor vilje spiller inn. Problemet med å forstå at dette er kaldt. Der dette roer til siden. Litt merkelig at det skjedde akkurat der. Jeg ble nok ukonsentrert av en eller annen grunn. Henrik er nødt til å stå lenge nå for å unngå å havne i nattest. Sammenlagt leder Sune nå mot de tre som ligger nederst. Det er vel han som sliter mest også. De andre tre ser veldig rolig ut. Det er is i blikket, og is i kroppen nå. Man får mindre kontroll over kroppen etter hvert også, for man fryser. Ser jo at man skjelver forholdsvis ukontrollert. Det har gått snart 3 minutter. Og der vippes Sune til siden. Da er sammenlagtlederen ute. Du må varme deg litt nå. Det er kaldt, ja. Kom igjen, Astrid! Da er situasjonen den at Astrid kan ikke ende sist. Mens Tor Arne og Henrik ender begge sist og i nattest hvis de er det neste som ryker ut. Mens Trude som står og heier på Astrid, hun vet at hvis en av de andre ryker først, så unngår hun nattest. Så det er klart at hun holder med Astrid nå. Det virker her som alle tre har bestemt seg for å stå en stund. Henrik ser veldig konsentrert ut. 12 grader i lufta, 4 grader i vannet. Dette er en kald fornøyelse. Der Henrik velger å lene seg litt framover så han ikke får dusjen rett i hodet. Litt
sideveisbevegelse på Astrid, men hun henter seg fint inn igjen. Det går opp mot 10 minutter snart. Nå rister det hele kroppen til Henrik. Han vet at hvis han... De har stått i 10 minutter, men nå får det mye, mye verre. Konkurransen er i gang fra nå. Da er det 2 balanseelementer på en gang. Får vi se når dusjen kommer på igjen, hvem som klarer å holde fokus. Og der vipper Astrid til siden og blir nummer 3. Det betyr at det er Trude som ender i nattest. Nå er det en ren prestigeduell igjen der. Og det er vinnerviljen til Tor Arne. Oi, Tor Arne! Det er veldig bra å hente seg inn hvis han klarer det. Henrik står støtt. Og så får han dusjen med en gang. Er kritisk for Tor Arne nå. Henrik registrerer selvfølgelig den bevegelsen til Tor Arne i sidesynet. Og nå er det slutt for Tor Arne. Det er Henrik som vinner øvelsen. Men begge berger unna å havne i nattesten direkte. Aller først, Henrik, gratulerer med...